Ok, da skal vi prøve å stupe fra tre stuptårn i tre kommuner på 3 minutter. Da drar vi videre til Farsund. Siden dette var et stuptårn med 10 meter i Norge, så får det utmerkelsen herlig. Stuptårn på 3 minutter. Jeg håper dere har likt videoen. På siste så hadde jeg jo med meg Jonas, mens mitt var litt mislykket der. Ha en fortsatt fin sommer.